Hei og velkommen til en ny episode av Valdresmål, og vi skal begynne med å høre betydningen av den forrige episodens tre ord. Ja, det var dumbedrevet da. Det en støvsky, rett og slett. Ganske enkelt forklaret. Og så hadde vi atpådalt. Atpådalt, det altså en atpåkladd. Det vil vel du si. Men det en atpådalt, vi pratet om det. Og så hadde vi skarkent, det betyr rett og slett lite med mat. Vi har jo det ordet før jul at vi pratet om i skarkun, og det vel en slags litt like, magrere tid som skal være før jul da, men det skarkent med mat. Skjønner. Ja, så vi bare begynner rett på dagens tre ord, vi. Ja, dagens tre ord gjeldukse. Som et ord fra dyreverden, får man si da. Og så det grøntuppe. Og en grøntuppe, det kommer i tuppeår. Og så kan man ta et ord der ene hengslin. Det da en tilstand for så vidt som et menneske kan være i. Ja. Og vil du vite hva disse betyr, så følger du med i neste episode.